Hazy, og i dag spiller jeg med... Jeg kødder. Katastrofe. Yes. Spiller på Didus, 2. Nei. Nå var det bare en av. Ja, det går bra. Jeg har lagt ut en video, og det var bare en slags, ikke footage, men bare en vanlig video. Bare en video. Kill montage. Ja, jeg får lese en kill montage. Men jeg skal begynne å legge ut litt forskjellig. Power rate montage, mye forskjellig som jeg har tenkt å legge ut. Hva slags spill har du tenkt å spille da? For det meste så blir det CSGO. Tenker jeg. Er det muligheter for at det blir andre ting om folk ønsker det i chatten? Ja. Så får jeg ønske om jeg har spillene i hele tatt. Kan hende det blir litt Minecraft, men det tviler jeg litt på, men uansett.